Må bare reloade litt om jeg så lå nede. Give me the ammo. Perfekt. Det er så fint. Hæ? Jeg har bare to, jeg. Jeg har to times scope. I have two times scope. I have one two time. One two time and one holographic. Jeg tenker bare holographic på humpen. Hva inni her, ja? Har vi en liten sånn cracker grenade? Det tror jeg har litt rann av. Newsy tok ammoen. Her har vi 8 ganger scope. Jeg kan ikke bruke det på noen, så hvis du har lyst på den, så vær så god. Hvor du henne? Det de? Det ikke meg. Skal vi se. Vær så god. Ja, kan ta 4 ganger her. Det får jeg brukt. Perfekt. 4 ganger på M16. Fint, fint. Sånn, nå må vi faktisk løpe litt her. Nå begynner det å nærme seg bak her. Hater en endzone. Jeg dava med på den en gang, for at vi var 7 stykker igjen. Og det 3 stykker som skjøt etter meg bak i ryggen, og den kom jo fort, så jeg måtte jo bare løpe og løpe og løpe. Så var jeg 10 meter ifra, så dava jeg på grunn av endzone. Nei, for at de hadde jo skadet meg da. Jeg rakk ikke å bruke medkit for at den endzone var litt vær nærme. Selv om 10 meter, så dava jeg. Nei. Forget it. Oi! Bitch is dead. Litt med suppressor ut. Oi, det var faktisk en sånn nå, ja. Shit. Boop. Jeg tror det var en bot. Jeg har ikke vært ved det her. Her var det bandasje bare, liksom. Det var bare møk her. Nothing interesting. Du har mistet litt liv også, du. Hva jævla han med? På vei mot shooting range hvis ingen har vært her, som jeg regner med. Enten så er det jævlig mange, eller så er det jævlig få. Det var rundt. Jeg tar for shooting range, det er der jeg hadde de longshots oppe på videoen. Oppe på M16. Og bare, bam bam, bam bam. Hva for noe? Nei. Hva faen er det? Hva er det? Det er en crossbow snart da. Den er jeg glad i. Å fy faen. Det er så deilig at den bare er bare one shot ferdig. I hvert fall. Her borte kan det brått finnes et eller annet, en eller annen skruve. Tydeligvis.
igjen, hvis du har lyst på det. Ups, nei. Smoke grenade. Nei, akkurat det litt dritt. Nå liksom det skal. Ja, det var Tommy Gunn inne I huset. Jeg liker den ikke. Jeg er SMG, så vil jeg helse av UMP. Den her er mest vondt med å bruke. Og så øyet går ganske fint. Det ene på veien her. Noise. Upp. Nei. Oppå badet. Det tar så mye litt over en time, men det skjønner du. Sitter først på dass, og så skal hun dusje, og så skal hun føde seg, og så... Og jeg bruker jo 5 minutter på badet, så jeg tenker også... Hæ? Nei, jeg har grei. Jeg trenger egentlig bare 5 millimeter og 9 millimeter. Er det du som skjøt nå, eller? Du trenger en level 2 vest. Det ingenting her. Bare level 1. Crossbow! Hvis du har lyst på crossbowen, så kan du ta den. M416 da. Hva sånn da? Ja, vi bør kanskje vurdere det vel. 2 minutter til å bevege oss 800 meter. I'm on my way. Don't drive me over, please. Er det sånn at jeg får sitte på get in? Kan jeg skyte her, eller? Ja da. Perfekt. Jeg tror ikke det. Jeg tror bare det på the rules of survival. Er det en inni her. Hvis du stopper opp bilen litt, da, kanskje? Litt lenger opp. Ok, greit da. Han har en inn I shooting range. Han står der. Jeg tok en. Det skjønner jeg. Kanskje det kommer det. Det rimelig nytt. Jo, det at det under development. Det
Der borte er som regel alltid noen folk ute. Men tydeligvis ikke. Fire ganger scope, øg. Sånn. Jeg har det våpenet jeg trenger. I går. Hei, Edi. Da var du tilbake fra tur, ja. Da kommer et fly mot oss her, i hvert fall. Rett den veien her. Eller, ja, der er det. Hun har sniper 8 ganger skopp. Der er en på venstre siden her. Jeg tar den. He's dead. Killed by headshot. Kanskje? Jeg skjøt den i huet, så den bør ikke være skadet. Rundt omkring her. Kakket jeg noen flere? Ingen over brua her. Er den på andre siden? Den er V-pakken. Der er det en, ja. Doubt, ja, men jeg vil gjerne drepe meg, da. Jeg ble drept, ja. Det er en... Oi, jeg blir skutt etter deg med et eller annet. Jeg hører bare skudd... Jeg hører bare skudd som blir... Oi, oh! Rett frem her. Ja, jeg så den. Nei! Ja, han... Jeg vet ikke hvordan han klarte å drepe meg. Han er opp mot høyre, litt høyre for kassa. Jeg skjønner ikke hvordan han klarte å drepe meg der, men det er greit nok. Han er nok garantert på kassa. Ok, jeg er spectator her nå, så jeg bare... Jeg hjelper deg med å følge med igjen. Nei, jeg ser bare deg. Jeg... Nei, jeg ser ikke huskålen min heller. Jeg ser bare... Jeg ser bare alt deg og alt rundt deg. Jeg ser ikke scopen din, ingenting. Men hvis du scoper, så kan jeg bare følge med litt rundt. Jeg får bare sett liksom rundt den retningen du ser, men... Hvis det var deg, så hadde jeg funnet litt gress. Jeg tenkte ikke på det. Jeg er så vant med å spille solo. Jeg håper du har full auto på noe nå. Nei, det var bot. Du snur deg fort. Snur så fort, jeg rekker nesten ikke å få meg noe ting. Det skal være en der nede nå, ja. Der, ja. Hva er det jeg finner nå, altså? Tror du det? Nå
nå er det ikke noe røyk etter en kast heller, så er det nok ikke folk som løper mot. Det var noe ting fra meg der, og jeg hadde level 2 vest. I level 2 vest i hvert fall. Jeg ligger litt rett frem cirka. Ja, rundt eller omkring. Der er jeg, vet du. Der er kassa mi. Faller frem til med kasse. Det er 7 stykker igjen. Så hold deg i utekant, sier jeg bare. En ute i vannet der. Det er en ute i vannet. Det er en ute i vannet. Rett foran. Der, ja. Er ikke det sånn? Jo. Han hvem sier. Det ser på deg, hva? Jeg tror han lander på andre siden. Se på andre mot øya, på en måte, der. Folk hjemme er garantert inne i byen der, tipper jeg. Nå ser jeg bare en busk, så... Hei, Eddie! Kom da, legg seg her! Bak deg, tror jeg. Bak deg, bak deg, bak deg! Nei. Nei, jeg får til å bli skutt bakfra. Du ser liksom opp mot høyre. Opp mot høyre. Jeg er helt sikker på at det bare er han. Du ble ikke skutt bakfra i stas, så skjønner jeg. Ikke sånn jeg forstod det. Det er noen som tåler helt voldsomt. En til. Han er på vei mot kassa der du drepte den. Det er 2 stykk. 2 stykk. Skild oss. Da har du en drepe hverandre. Når de gjemmer seg bak treet der, vel? Nå er det sikkert flere folk hjemme, vurderer en liten medkit snart. Jeg hadde i hvert fall en del medkit hvis ikke det ble stjert, men... Reiste opp og løp litt mot høyre, bak treet der. Bak det treet til høyre. Ja. Der ligger han, tror jeg. Han krabber. En igjen. Løp mot den sånn, du, Sindre. Det er 6 sekunder. 5. 4, 3, 2, 1, 0. Splitting the area. Bare svøm. Kanskje han er på